Markus Solbakken, det blir 0-0 uavgjort i dag, men jeg får si gratulerer med en god kamp for deg personlig. Takk for det, takk for det. Du ble banens beste og kåret av Aftenbladet, lokalavisen her, men det blir altså bare ett poeng. Hvordan oppsummerer du denne kampen? Nei, det er et kampbilde vi forventet. Et Godset som kom til å komme ut lavt, og selvfølgelig som jeg fornøyd med ett poeng her. Vi gikk for tre, og så ja, vi styrer kampen i dag, men vi kommer ikke helt til nok og store nok sjanser i dag, og får dessverre ikke det målet vi så gjerne skulle hatt. Vi har noen store helt i starten, men som sagt så skulle vi gjerne skapt enda mer og enda større sjanser. Har du identifisert noe av det som lykker, hva som gjør at dere ikke får flere sjanser? Nei, altså jeg føler jo til tider at Godset er veldig komfortable med å ligge lavt, og vi bør kanskje til tider prøve å få dem litt ut, prøve å skape litt mer rom, og kanskje ja, bruke Veton enda mer innenfor han målet der. Han er farlig hvis han får noen sjanser inn der, så det vi kommer til noen gode situasjoner nede på siden, hvor vi kombinert oss inn og slått noen innlegg, og så er det selvfølgelig marginer i starten her. Kevin har en stor sjanse helt i begynnelsen, og skårer han der, så blir det et helt annet kampbilde, men nei, vi får se nærmere på det, og så jobbe med det på feltet, tenker jeg. Vet du om det er kanskje litt mye møtene i dag, men det er jo kanskje for å få han involvert, det er jo trangt der. Ja, altså, det er to store stoppere han møter i dag, og det er ikke... Jeg tror ikke det er den sterkeste side. Vi skal begynne å kippe baller opp mot de to stopper der, så Veton blir kanskje litt mer møten i dag, og ønsker å, selvfølgelig, han må komme seg inn i kampen han og kjenne på ballen, og så skulle vi ønske at vi kunne fått satt den opp enda mer og i bedre situasjoner. Når det gjelder din egen progresjon i dette vikinglaget, så synes i hvert fall jeg at du har spilt deg mer og mer inn og ser veldig bra ut. Kan du... Ja, si noe om det selv. Opplever du det sånn? Ja, absolutt. Jeg føler jeg har hatt veldig god progresjon de siste kampene her nå, og føler meg ja, hva skal man si, litt mer til rett i den posisjonen der. Det er et nytt lag, og en ny posisjon for meg sånn sett i forhold til hva jeg spilte i fjor. Så det har tatt litt tid, og det er mye ting som skulle på plass. Jeg har sett mye video med både Morten og Bjarte, og ja, på ulike ting, og så føler jeg at jeg har spilt med litt bedre selvtillit og tatt steg de siste par kampene. Jeg vil jo hevde at du tør både å komme litt dypere i banen og tør å være enda mer fremover etter med ballen i bein, og er du enig i det selv? Ja, jeg tror det handler litt. Det handler mye om selvtillit også. Når du spiller en god kamp, så kommer du inn en god innstilling til neste kamp, og så baller det på seg, og så, ja. Men som sagt, så er jeg veldig fornøyd med progresjonen min, og så handler det om å holde det oppe. Er det som forventet å spille på dette vikinglaget, eller er det noe som overrasker deg? Nei, altså, vi har vel stort sett visst hele siden jeg kom hit at det er et veldig godt lag, og ja, det er ingen tvil om at det her er et lag som skal være med å kjempe i toppen, og da må vi må ta tre poeng på sånne dager som det her, men det... Ja. Et siste spørsmål. Er det kjekt å bo i Stavanger utenom fotball nå? Trives du? Det er det, absolutt. Nå har jeg fått på plass leilighet nå, så nå blir det noen litt hektiske dager med å få på plass litt ting, og så tenker jeg vi er landet og ja, ser fremover. Har du flyttet til et kjekt nabolag? Du trenger ikke røpe akkurat nøyaktig hvor du bor, da vil du kanskje rente et av supporteren, men... Jeg har flyttet til et fint nabolag. Okay. Du vil ikke si hvilken del av byen? Nei, langsjøen. Det er mye sjø her, så det er... Da kan folk gjette. Da kan folk... Da er det sikkert fin utsikt og trivelig sted å bo. Det er det. Ja. Tusen takk, yes. Markus Solbakken.